Ja, president, jeg vil da stille følgende spørsmål til kunnskapsministeren. Først i år ble rentekompensasjonsordningen for skoler utvidet til også å gjelde privat drevne skoler. Retningslinjer for tildeling er enda ikke kommet på plass. Husbanken bruker forslag til retningslinjer i svar på søknader, og disse synes å være formet slik at det er tilnærmet umulig for en ny godkjent privat skole å komme inn under ordningen. Hvem har laget føringene for de krav som skal stilles til private drivere, og føler statsråden forslaget til retningslinjer ivaretar de skolene ordningen skal gjelde for? Statsråd Kristin Halvorsen. President, i statsbudsjettet for 2010 redegjorde regjeringen for Stortinget at det ville bli gjort endringer i regelverket for rentekompensasjonsordningen til kommuner og fylkeskommuner, som representanten var inne på. Endringen innebærer at kommuner og fylkeskommuner kan søke Husbanken om rentekompensasjon til rehabilitering av skolebygg på vegne av private skoler med rett til statstilskudd og trossamfunn eller andre ideelle organisasjoner som leier ut lokaler til private skoler med rett til statstilskudd. Det er altså kommunen eller fylkeskommunen som skal søke på vegne av en privat skole og også prioritere at en privat skole skal kunne være med. Ordningen legger ikke til rette for at private skoler som leier lokaler fra kommersielle aktører skal kunne søke om rentekompensasjon. Årsaken til dette er primært at ansvar for å vedlikeholde og rehabilitere er et ansvar som påligger bygningseier. Det kan ikke søkes om rentekompensasjon for investering i nybygg eller svømmeanlegg for private skoler. Med denne endringen har regjeringen kommet privatskolene i møte, slik at noen kan få hjelp til å rehabilitere skolebygningene sine. Husbanken ligger under Kommunal- og regionaldepartementets ansvarsområde. Og utvidelsen av rentekompensasjonsordningen til også å gjelde for private skoler er fulgt opp av Kommunal- og regionaldepartementet i tildelingsbrev for 2010 til Husbanken, datert 15.2.2010. Videre er dette fulgt opp gjennom en forskrift gitt av Kommunal- og regionaldepartementet av 17. desember 2009 om kompensasjon for utgifter til renter til investeringer i skoler og svømmeanlegg fra Husbanken, hvor det er gitt utfyllende bestemmelser for de private skolene. I henhold til forskriften kan Husbanken gi nærmere retningslinjer for gjennomføringen av rentekompensasjonsordningen, og arbeidet med dette er i gang, men retningslinjene er enda ikke vedtatt. Det må understrekes at føringene for ordningen ligger i forskriften, og at retningslinjene kun skal utfylle denne. Etter det jeg er kjent med, har Husbanken kun fått én henvendelse hvor en privat driver av en skole ba om veiledning om rentekompensasjonsordningen. Husbanken orienterte om ordningens innretning og opplyste om at retningslinjene ikke var vedtatt enda. Det er for øvrig ikke grunnlag for å tro at omfanget av private skoler innenfor ordningen vil bli særlig stort. Jeg vil imidlertid presisere at selv om private skoler er inkludert i ordningen, er ikke de økonomiske rammene for ordningen endret. Og det innebærer at den enkelte kommune eller fylkeskommune selv må avgjøre om de ønsker å prioritere rehabiliteringsprosjekter ved private skoler innenfor sin tildelte investeringsramme. Det ligger ingen føringer fra statens side om private skoler skal prioriteres, og derfor må vi akseptere at kommuner og fylkeskommuner kan velge å prioritere rehabilitering av egne skoleanlegg framfor prosjekter ved private skoler. Representanten Harberg til oppfølging. Ja, president, jeg takker for svaret. Det samsvarer for så vidt med det som jeg antydet i mitt spørsmål. Bakgrunnen for mitt spørsmål er den urimeligheten som jeg synes det ligger i at det stilles helt andre krav til de private enn til de kommunale. En kommune eller en fylkeskommune kan altså leie lokaler hos hvem de vil, og få del i rentekompensasjonsordningen. En privat skole kan ikke det, for da gjelder det helt andre regler. Det som blir utfordringen, president, er jo når noen får godkjent en ny skole, setter i gang, og denne skolen utvikler seg, og de vil gå videre. Da blir det urimelig å forvente at de skal eie lokalene selv, eller binde seg til en 20 års leieavtale med gjenkjøpsplikt, for at de skal få hjelp til å få gode lokaler. Om ikke de mener egentlig statsråden at eier eller eierform av bygget er for læringsutbytte for eleven? Statsråd Halvorsen. President, her har man jo gjort forsøket på å gå en rimelig balansegang som skulle gi enkelte privatskoler mulighet til å drive rehabilitering innenfor denne ordningen, men samtidig ta hensyn til at det man gir av statstilskudd ikke skal være med på å bygge opp private formuer.
Og det en viktig balansegang å gå for gode ordninger, og dette en god og veldig populær ordning i kommunene. Så jeg mener at vi har klart å finne et rimelig balansepunkt for det. Og hvis det sånn at representanten mener at man bør ha ordninger med statstilskudd eller låneordninger som bidrar til en betydelig oppbygging av verdier som på private hender, så jeg uenig. Den balansegangen man har funnet her, det en rimelig balansegang for å sikre at også private skoler skal kunne ha akseptable skolebygg. Nå kan jeg for øvrig opplyse at vi regner med å få ferdig disse retningslinjene om ikke fryktelig lenge. Og det altså ikke en veldig lang kø av private skoler som har vært i tvil om hva som gjelder. Så jeg tror at vi skal komme med klare signaler i løpet av et par måneder nå. Representanten Harberg. Ja, det siste var for så vidt en av oppfølgingene mine. Når kan en vente at retningslinjene på plass? Og det håper vi da snart på plass. Jeg synes det blir underlig. Jeg enig i at statstilskudd skal ikke være med å bygge opp privat kapital. Det skal en søke å unngå. Det som blir det urimelige her, det jo det at dette griper ikke inn i privat kapital, men det griper inn i lokaliteter og læringsarenaer for elever som går i en godkjent skole. Og jeg hadde håpet at statsråden så det urimelige i at når en skole blitt godkjent, dermed altså har undervisning som godkjent, begrenses i mulighetene fordi at de eies og drives av private og ikke har en offentlig eier, at urimeligheten blir feil, og at statsråden derfor ville se på det. Men jeg oppfatter at det det ikke villig til, fordi at det kan få den konsekvens at noen kunne tjene penger på det. Statsråd Halvorsen. Ja, president, det jo viktig at vi passer på det som fellesskapets penger, og ikke deler dem rundhåndet ut. Sånn at det gått en balansegang her nettopp for å se hva man kan gjøre i forhold til vedlikeholdsbehov ved private skoler, men på en sånn måte at den samtidig passer på at de offentlige midlene man har, det deler man ikke ut rundhåndet til det som private eiere. Nå vil private eiere også ha nytte av den ordningen som selv om ikke den like generøs som det representanten ønsker seg. Men de retningslinjene som kommer, de utfyller de prinsippene som allerede ligger for ordningen, så de vil jo selvfølgelig ikke endre det som hovedprinsippene her. Men det vil klargjøre hva som innretningen på det. Så jeg håper at vi i løpet av rimelig kort tid skal kunne få større klarhet i hva som gjelder, også for hele diskusjonen om hvordan det skal innrettes og gå videre mellom Høyre og regjeringen.